Mange av dere er litt usikre på om dere kler varme eller kalde farger. Så skal jeg prøve å forklare litt. Her har jeg to solpudder, bronsere. Hvis dere ser på det her, så er det bruntoner og oransje farger. På det andre så er det mye mer rosa farger i ulike toner. Denne her er kald, altså mer kald, den blir mer varm. Det er mange feil som kler de kalde fargene. Det at de har masse oransje i ansiktet, og det blir jo fullstendig feil. Nesten noe av det styggeste jeg ser. Nå skal jeg vise dere denne fargen her. Jeg bruker egentlig da de varme fargene. Men nå når fregnene ikke viser så mye fordi at det er blek, så går det nok greit. Legger den her. Her er mye pigment, i og med at det er litt bleik der inne, så skal jeg ta på litt mer. Den er ganske lik den karisma på kremblush. Man kan også bruke denne her på leppet. Nå har jo jeg på med en kald farge fra før, som heter Rose Crush, som jeg er veldig glad i. Så jeg tar på litt mer av den over dette her. Sånn. Så da ser dere her kald farge og den varme fargen. Se om det har fått det likt her. Jeg skal ta ned fargen litt. Sånn. Alltid sprayen til slutt, ikke sant? Der. Så skal jeg vise dere. Nå tar jeg av det svarte pannepannet, tar på det rosa. Farger, det gjør seg. Da har jeg skiftet pannepannet for å vise dere rosa fargen, som ble veldig fin sammen med sminka. Da har jeg skiftet pannebåndet. Det er jo veldig fint å ha fine farger opp til ansiktet. Bare svart, vet du. Det er jo fort litt kjedelig. Hvitt. Denne fine blå-grønne fargen. Farger, det er spennende. Må jo vise den røde. Fin farge. Jeg skal vise en annen farge på leppene. Gjør det sånn. Spice lip liner. Fyller den litt ut. Med rose lip liner. Så blir det sånn.